Kaizers Orkester er Norges beste liveband. De har sin egen musikksjanger, de er prisvinnere, de er Jærens musikkeksportartikkel nummer 1. Men i september er det slutt for denne gang. 12 år med hard jobbing og suksess går mot slutten. Kaizers legger ut på sin siste turné. Det er ikke lenge til siste dans er over for Kaizers Orkester. Kaizers Orkestra starter sitt siste år i operan i Oslo. Her skal de spille en hel uke for et sittende og lyttende publikum. Gjennomkjøring og generalprøve med kringkastingsorkestret står på planen. Det er litt lite folk, men ellers bra premiere da, men ja, ja. Håper det blir bedre i morgen. De snakket om at det var utsolgt. Vi er ganske rolig og avslappet i forhold til det som skal skje. Jeg stod og tenkte litt på lys underveis. Jeg skal gå og ta en prat med lysmannen nå om et par ting som jeg har å melde. Så er det en plass jeg kan ha den som spiller feil. En eneste plass, og den skal jeg øve inn. Og bortsett fra det så går det greit. Og det er ikke hvem som helst som får spille i operan. Bandet ble dannet i 2001, men det hele startet lenge før den tid. På Bryne bor familiene Ottesen og Sal et par hundre meter fra hverandre. Jan Ove og Geir møtes på barneskolen og har vært kompiser siden. Ja, vi hadde startet band når vi var sånn 15-16, hadde Mark begynt å spille litt gitar. Og så hadde vi begynt å lage noen sanger, som var veldig tullete. Så en som heter Karate. På den samme tiden, og de hadde et band som hette Blod, Snort og Juling. Det var jæklig fan av da. Så tenkte vi måtte ha en konsert da. Og da tok vi oss og satte oss opp på peishullet der. Og så spilte for publikum som da så det. Framførte det i sangen vi hadde lagt. Men etter hvert så flyttet Geir og Jan Ove til Bergen, og jeg var igjen på Klepp, flyttet etter hvert til Oslo. Meg og Geir flyttet til Bergen for å studere, og tok med oss musikken. Da var vi på Blodsnott og Juling og en duo. Vi sto med en sånn der veiskille da. Ok, vi trenger folk. Vi vil lage et band. Vi trenger mannskap. Og da gikk vi til klassen til Jan Ove. Der fant vi Rune og Helge. Vi tok han beste, spurte han beste først, og det var Rune, og han ville være med. Så jeg tror nok at min vei inn til Kaizers var ikke fordi at jeg var spesielt god, eller sånn, jeg tror det var derfor det vi en gang kjente. Og så var det en som spilte piano, det var Helge. Så spurte om han hadde lyst til å spille pumpeorgel. Det ville han. Så han ville ha med seg noen på piano, da, så var liksom der å prøve for til piano, og han spilte kassegitar. Så det var veldig en god opplevelse, eller sånn, en av de kjekkeste opplevelsene jeg husker fra den første tiden. Og da manglet vi kontrabassist. Da gikk vi ned på musikkbutikken i Bergen, og så spurte de som jobbet der om de kunne skrive lister med kontrabassister i Bergen, så gjorde de det. Og så gikk jeg hjem og bare ringte de for toppen, og så sa han først og sa nei. Så tror jeg det var han andre, så var Jon Sjøen. Han sa ja.
Så de var med og øvde. Øyan Ove, når han bestemmer seg for noe, så kan så er det veldig sånn. Så blir du med, liksom. Jeg tror ikke de skjønte helt hva dette skulle bli, eller hva det var. Det var mer sånn der, han her virker så jævlig ivrig at han nesten bare... Det er nesten litt fascinerende å bare være med og se hva som skjer. Og jeg husker at han hadde en enorm drive allerede fra starten av. Han har et overskudd som veldig få kjenner ingen andre som har. Han begynte jo ganske tidlig med bandet Gnome. Likevel så kan jeg ikke klage. I morgen tar jeg skuter og vekk. Og skuter heter Rock Agile. Finns ingenting som vi ikke klarer. Det seiler tvers over havet. Helt til vi kommer frem til København. I København skal vi treffe han Louis. Og med han skal vi snuse litt i brisen. Kanskje blir vi jagt av polisen. Hvorfor akkurat gnom? Det stammer jo ifra far til Jan Ove, da, som kalte Jan Ove for jævla gnom når han hadde vært uskikkelig, eller bare som en slags generell nedlatende kommentar. Det likte jeg jo. Jeg likte jo å bli kalt det, så det tenkte jeg kan liksom bare bli en gnom, en av fem. Det var jo veldig viseaktig og nedpå, så for meg var ikke der jeg tenkte at jeg skulle legge inn støter. Det var bare ikke interesse for sånn musikk. Vise pop. Ingen som brydde seg. Altså når vi stod på scenen og liksom framførte det, så var det ingen respons. Vi hadde 10-15 gnomsanger, og så den siste var egentlig en ny sang som var sånn som Keiser er. Som heter Bastard. Og den spilte vi på Gnome-konserten, og da tok det jo helt av når vi tok den sangen. Ingen respons på de første 15. Den var jo noe helt annet enn det de hadde holdt på med i Gnome. Så jeg fikk høre en EP, den gule EP-en som den ble kalt, og syntes det var helt vanvittig kult. Og tenkte at ja, det har jeg lyst til å bli med på. Men vi må gjøre dette tydelig. Det var stilskiftet på alle måter. Skiftet navn, skiftet musikkstil. Litt sånn i tio der, så var det... tente veldig på den der The Usual Suspects-filmen, som har en sånn kar som har hele oversikten, som har fugleperspektivet på alt. Så det var bare å dra inn en sånn, når vi hadde kalt oss Keisers Orkester, så liksom, åja, det er Mr. Keiser selvfølgelig som styrer dette her. Det er en postboks i Bergen som er nøkkelen til. Og der ligger de sangene og tekstene og sånn instruksjoner på hvordan vi skal gjøre dem. Og det er Mr. Keiser som sender. Vi vet ingenting, vi har bare fått beskjed om det med. De siste konsertene skal foregå i DNB Arena i Stavanger. Og allerede i januar har Keisers store planer for den store avslutningen. Du kommer ikke inn i en hockeyhall, du kommer inn i vårs hall. Så det har de vært veldig kule på her på arenaen, at de vil lage storslåtte ting og vise at det går an. Og vi trivs godt der det er sånne storslåtte ting. Vi vet ikke helt ennå hva vi kommer til å få oppleve, for det kommer til å bli noe mer enn bare en såkalt konsert. Dette blir en opplevelse i hele arenaen, så ja, det kribler allerede. Når da avslutningskonserten blir her i DNB Arena, så føler man vunnet litt i lotto. Det er akkurat det vi ønsker. Det du skal se når du kommer inn her er litt sånn der wow, så ser du for eksempel scenen over det hele da. Ifra opp, helt opp med taket bak der til over der, så er det bare dekt med velur og med bakteppe. Og en svær firkant som er scenen. Vi liker å ha en finger med i alle de tingene som er med alt sånn organisasjonsmessig og administrering av hele greia, egentlig bare hele prestasjonen av hvordan vi gjør ting for å få mest mulig impact, rett og slett. Det er jo klart at
til Stavanger Atterbø her. Nå når vi lanserer, så lanserer vi jo at vi spiller N. Men til dere kan vi jo si at vi har tenkt å spille 7. I operan gjennomføres første og siste prøve. Og det er noen ting som ikke er diskutert og avklart. Blant annet hvordan Kaisers sin presentasjon av bandet skal gjennomføres. For alle i Kaisers har spektakulære navn. Omen, Sjakalen, Mink, Thunder, Hellraiser og Killmaster. Det med prating over orkestersolen, det funker ikke helt sånn. Nei, men de bare ikke prater solen da, så heller reiser jeg, og så presenterer vi. Nei, altså ta det før, presentasjon før låten. Skal vi da ikke gjøre sånn vi har gjort i signaturen der? Det er jo ingen som gjør sånn i Norge, ever. Men det skulle være skrevet, det skulle være skrevet parti for at... Jo. Nå har vi øvd det der greiene. Nå var det finalprøve, nå ble det ingen gjennomkjøring mer. Så, nei, men det har ikke vi sett før, for det har ikke blitt gjort. Nå var det bare å snakke om vi skal introdusere bandet, sånn som vi gjorde, eller... Mr. Tyre Killmaster Kaiser on the first guitar! Og Mr. Gary, Hellraiser Kaiser on the second guitar! Juhu! Det er jo sånn spektakulært presentert. Det har vi jo alltid gjort. Så da, sånn forslag om man ikke gjør det, så er det jo litt sånn... Da tar man jo vekk en signatur. Ja, det kom til med en sånn nærspill i det. Vi måtte jo ha tøffe bandnavn. På tangenter Helge Risa. Da eksploderer de ikke i salen. Men hvis vi ga folk litt mer spennende navn, og som skulle speile personligheten litt. Så vi satt jo bare sammen i tøffeste ordet på engelsk, som vi kom på. Og så ble det sånn. Så derfor heter Helge Omen Kaiser, for han er en forvarsel på noe som skal skje. Rune Mink Kaiser, for det at han har veldig mye pels på kroppen sin. Øyvind Tønder Kaiser, det er jo... For når han spiller bass, så buldrer det sånn som torden der. Tønder. We know who you are. All rise. Tysk-engelsk er best. Terje Killmaster Kaiser. Han var jo blodfan av Lemmy og deg. Så har du Geir Hellraiser Kaiser. Og det er fordi han reiser hell. Hvor enn han går. Unntatt av mandaget. Jeg har fått det der med Jan Ove Sjakalen Kaiser, eller The Jackal i utlandet. På turnéet så landet vi i Amsterdam, og så kjøpte jeg solbriller den gangen på flyplassen. Så hadde jeg en lang lugg, og så hadde jeg de brillene på. Og jeg bare kjøpte de, for jeg likte de. Så når jeg kom til guttene og hadde de på, så sa de sånn, «Hei, du ligner på han sjakalen, han terroristen på 80-tallet». For han har jo sånn ikonisk look med en sånn sånn, og briller sånn, «Åja, ok». Ja, da blir det det navnet på deg. Og da husker jeg vi hadde en diskusjon med Børge Fjordheim. Tromsen til Morten Abel. For han sa at det var idiotiske kallenavn vi hadde funnet. Kanskje bare kalle deg Killmaster? Du er ikke Killmaster. Og du er Hellraiser. Du kan ikke bare kalle deg det. Jo, vi kan kalle oss akkurat en mil. Så blir det sånn. Vi kan kalle deg hva vi vil. Og i morgen så vil alle kalle deg det. Og vi kommer bare til å gjenta at det er det du heter. Og til slutt så er det alle kaller deg det. Vi kan kalle deg Panda. Så blir det Panda. Nei, det skulle annet. Skulle bare få seg frabette det greiene. Nei, det kan du ikke. Du kan ikke kalle meg Panda. Nei, men det er for sent. For nå har jeg kalt meg Panda. For nå er du Panda. Til og med Morten, når han vant Spellemann, så takte han masse forskjellige flotte folk i talen, inkludert Panda. Så liksom... Vi vant Børge Fjordheim. Når teppet går fra, så løfter jeg orkestret og tar liksom... Gjør unna den solide boken. På første åpning, på første applaus, så tar du den. Ja. Jeg synes det er kjempetøft. Det er liksom, etter å holde på med prosjektet her ja, så lenge, så kjenner jeg at det går så bra som det man håper på. Ja. Jeg har en veldig sterk følelse at det kommer til å gå bra. Ja. Og så må jeg bare være totalt skjerpet, så jeg sørger for at min jobb blir gjort så bra som jeg klarer. Ja.
Jeg tror vi er bedre forberedt enn nesten noen gang før en premiere. Da. Men vet jo at vi kommer til å fucke opp noe. Det går aldri en gig uten at vi gjør det. Så. Altid spennende. Hvor? Herlig bakgrunnsvegg som bare gir mye ekstra kjekke toner, lyd og klanger på akkordene. Så jeg elsker det og synes jeg skulle hatt symfoniorkester hele tiden, egentlig. Nå er det jo sånn fargekode her, men nå har du satt på sånn der heroinlys, så nå er det jo helt mulig å sjokke farge som ikke er, så nå må jeg nesten bare prøve. Jeg er klar. Hva er de andre? Violetta som har flyktet sammen med far sin fra mora, som er der ute i verden, og men kjenner på seg at mora fortsatt finnes der ute. Og så de drømmer om hverandre, og om den dagen de skal treffes igjen. Da. Tror på den dagen de skal treffes igjen. Men da var det sånn, da visste vi at okay, her har vi bare en fin ballade. Det blir bare til at okay, det kan bli den fine balladen på plata, og så spiller man aldri mer. Eller så må han bli dødsball live. Og sånne ballader så det der, er ikke det vi liker å holde på med. Vi har noen fine sånne, som ikke vi tar, for vi liker ikke å holde på med det live. Så da ble det mer og mer sånn at, men hvis vi gjør det rytmisk, så blir det mer interessant, synes jeg. Ikke bare synge sånn der, men liksom, og så var meningen at hvis vi smeller til med trommer og bass og alt på enderne, og lager masse hål i sangen og skriker teksten, da blir han sånn. Du og meg er like som et par dropper vann, i hvert fall hvis du tar, og sånn er han. For hvis ikke tar ikke man live, og da er ikke det en sang som får et keiserliv. For vi har så mange kule livesanger at en balladesang vil ikke slå ut en annen sånn en uptempo killer-sang. Jeg var helt overrasket når vi bare sto der, og det bare velta mot oss. Nei, det var en fantastisk konsert, altså, det må jeg bare si. Jeg synes det var helt fantastisk.
Det er bare en utrolig opplevelse å høre sangene framført live første gang. Være på premieren, det er stort altså. Sangene betyr veldig mye for meg. Hvorfor det? Fordi at de handler om levd liv på en måte som jeg kan kjenne igjen for min egen del. Og andre mennesker som jeg møter, blant annet i jobben også. Jeg synes det er et helt fantastisk univers de har skapt. Jeg tror de treffer et veldig sånn vidt spekter av alder og forskjellige typer mennesker også. Det har veldig mye med hva de synger om. Det er veldig allment, det passer for egentlig alle. Og de er jo helt sinnssykt flinke. Og melodiene er jo fengende så det holder. Ja. Jeg har jo lagt dette og regissert det liksom, i mitt hoved. Men det ble enda litt bedre enn jeg hadde tenkt egentlig. Tusen takk. Det var kjekt. Dette er liksom en stor satsing, og vi har holdt på i mange år med det. Så det er sånn, få det ut, og vi er kanonfornøyde. Det var veldig, veldig kjekt. Jeg tipper det har aldri vært så god stemning i operan. Det er ganske bra. Skriker liksom, det er bare... Noen gang, som det var på begravelsespråket med oss. Det var virkelig kult. Altså, følte liksom... Vi hadde så roen alle sammen. Det var sånn der... Vi var aldri noe... Følte ikke noe at vi var noe sånn der... Nervøse for dette greiene deres. Så kommer hverdagen. Søkke gjennom på et... Bukse, hadde jo skift i pausen. Den er jo helt sånn. Dette er det kicket som du kun får i Kaiser Orkester. Som når vi skal stoppe om et lite år, så får du ikke sånn kick igjen.